det mektige navnet Jesus. Og Herre, vi bare priser deg. Og vi ber om at du salver vår forstand og vårt indres øyne, at vi kan se hvor stor og mektig du er. Vi bare priser deg, Herre. Velsign den enkelte som er her, og de som ikke kunne komme i dag også, Herre. I Jesu navn. Amen. Er lyden ok? Helt bakerst? Bra. Som dere ser, så har vi et viktig emne for oss. Og det passer veldig godt til den sangen. Hvor stor er min Gud når jeg har det vanskelig? Hvor stor er min Gud midt i mine problemer? Det var en liten gutt som spurte faren sin, hvor stor er Gud, pappa? Og faren pekte opp på et fly og sa, hvor stort er det flyet der oppe? Nei, det er veldig lite, pappa. Jeg kan nesten ikke se det. Og så kjørte faren han til flyplassen, og de nærmet seg et fly. Og så sa pappa, hvor stort er det flyet? Pappa, det er veldig stort. Og så sa han, du skjønner, hvor stor Gud er avhenger av hvor nær du er til ham, eller hvor langt du er fra ham. Jo nærmere vi er Herren, desto større virker han for oss. Og han får større plass i livene våre. Det var en annen som sa, hvis vi har et stort problem, stort som et fjell, har vi en liten Gud. Men hvis Gud er stor, så er ingen problem av noe særlig betydning. Og jeg kan kjenne det stikker, fordi jeg har kjent den fortvilelsen når problemene er så store at Gud virker liten og fjern. Og jeg lurer på, og tar det nesten som gitt, at noen av dere her vet hva jeg snakker om. Hvis Gud skal bli større i mine øyne, så må mine problemer bli mindre i mine øyne. Mens problemet er hvordan skal jeg få det til? Å få de store ting jeg er opptatt av til å minke i størrelse i forhold til min Gud. Og det første har med fokus å gjøre. Ikke sant? Vi må få blikket på han. Og jeg må møte han. Og Bibelen forteller oss hvordan, og faktisk i Salme 100, som er en veldig glad salme, så er det faktisk 3-4 ting som står der, som jeg har lyst til å gå inn på i dag. Det første var at det står, kom fram for ham med jubel. Og det er jo det vi ikke greier å gjøre når livet er vanskelig. Kjenn at Herren er Gud, og det synes jeg er så viktig og vesentlig. Kjenn at Herren er Gud. Og i vers 4 står det, kom gjennom portene hans med takkesang. Gjennom portene, inngangsport. Og så, det virker umulig å komme inn med jubel og takkesang når man er tynget ned av problemene eller av sorg. Men inngangsporten for Gud, det er ikke gråt. Men likevel har vi lov å gråte. Men det er ikke inngangsporten. Gud er snill, men han er ikke beveget av våre tårer. Han er beveget av vår tro. Og jeg husker den første gangen jeg hørte den sagt, jeg tenkte, au, det gjør vondt å høre at Gud er ikke først og fremst beveget av våre tårer, men av vår tro.
Men samtidig desperasjon og tro sammen forløser store ting. Her i Salme 100 står det at inngangsporten til Gud jubel, og det troen som synger lovsanger midt i vanskeligheter. Vi har lov å gi det som heter lovprisningsoffer. Frukten av leper som priser Gud på tross av, og midt oppi det vanskelige. I vers 3 så står det, kjenn at Herren Gud. Og det her det naturlig plass for meg å begynne når jeg skal gå ifra og ha mine øyne festet på store problemer til å se Herren midt i min situasjon. Så hvem denne Gud vi skal tro på mer enn vår nød og vanskeligheter? Han har skapt oss. Han Elohim, skaperen. Han har skapt oss, han eier oss fordi han har skapt oss. Og hvert åndedrett kommer ifra Herren. Og hver gang hjertet banker, kommer det ifra Herren. Han tillater oss å puste og ånde og leve. Han skaperen, og det det første navnet han åpenbarer i første Mosebok kapittel 1 og vers 1. I begynnelsen skapte Gud himmel og jord. Og du kan smake på det. Hvilken størrelse det på denne Gud som har skapt hele himmelen og jorden. Han ikke bare en skaper, men han skaperen. Han har skapt alle ting, og uten ham ingenting blitt til av det som til. Han skapte det av ingenting. Det så spesielt at det fysiske kunne komme av ingenting, men det gjorde det. Så mektig han. Jesajas 45, 5 og 6 sier, jeg Herren, ingen annen. Det finnes ingen annen Gud enn meg. Det ikke noen annen enn jeg. Jeg Herren, ingen annen. Og jeg elsker å lytte til og tenke gjennom slike sterke utsagn for å få et glimt av denne mektige Gud som står bak alle ting. Og dette forteller meg at mine problemer, de ingenting i forhold til ham. Og jeg må skifte min oppmerksomhet, flytte det ifra det som tynger meg til han som den eneste. Ingen annen Gud, han Herren. Så har vi noen navn på hebraisk. Det faktisk 950 forskjellige navn i Bibelen med ulike hebraiske ord. Og det litt annerledes å se på dem enn på norsk eller engelsk. Fordi vi går glipp av masse. Fordi vi får ikke se alle disse nyansene, og jeg vil bare ta noen få. Den første, El Elyon. Det betyr den høyeste Gud. Bare smak på det først. Den høyeste. I en tid av avgudsdyrkelse. Abrahams dager, da alle de andre tilba masse avguder. Abraham oppdaget den høyeste Gud, den eneste levende Gud. Og da sa Abraham til kongen i Sodoma, jeg løfter min hånd til Herren, den høyeste Gud, som eier himmel og jord. Den høyeste Gud, som eier himmel og jord. Og du vet, vi har ulike prioriteringer. Noen mennesker, de setter arbeidet først.
Andre setter økonomien først. Andre setter sin egen vilje først. Øverst i høysetet. Men den høyeste Gud, han skal være først. Og for at det skal skje, så må jeg bøye mine prioriteringer. Jeg må bøye det som er viktig for meg under den høyeste Gud. Og mine tanker, bøye de under hans autoritet. Vår Gud, han er disse 4 konsonanter. Jødene hadde så mye ærefrykt for Gud at de tørde ikke å uttale disse. Så derfor må vi gjette i dag, heter han Jave, eller heter han Jehova? Men dette er det navnet Gud åpenbarte for Moses, da han sa, jeg er den jeg er. Jeg er den Gud som eksisterer av meg selv. Alt liv er i hans vesen. Han trenger ikke å hente liv fra noen andre steder. Han er den selv eksisterende Gud. Jeg er den jeg er. Han er den Gud som er og var og som skal komme. Han er den undergjørende Gud, befrieren. Mektig nok til å sette hele nasjonen Israel fri ifra slaveri. 400 års trelldom fikk han det til å sette dem fri fra. Han er El Shaddai, Gud den allmektige. Gud som er mer enn nok, overflodsgud. I 1. Mosebok 17:1, da Abraham var 99 år gammel, åpenbarte Herren seg for ham og sa, jeg er Gud, den allmektige. Vandre for mitt åsyn og vær ustraffelig. Jeg synes det er så sterkt. Jeg er den allmektige. Lev for meg. Lev rett for meg. Jeg er den allmektige. Og Bjørn Hansen, han har sagt, når vi ber til El Shaddai, så påkaller vi navnet til den ene som for hvem ingenting er umulig. Navnet El Shaddai kan også bety den Gud som er mer enn nok, som kan sørge for oss under enhver omstendighet. El Shaddai, han er vår Gud. Og Adonai, Herre, Mester, Eier. Han krever og forventer vår lydighet, og han belønner de lydige, og han disiplinerer de ulydige. Adonai, han er den suverene Gud som regjerer. Han er ikke bare skaperen, men han er eieren. Og så står det i Salme 50:10, hvert dyr i skogen er min. Stor fe på 1000 åser tilhører meg. Det er veldig sterkt. Han eier alle ting, men vi innbiller oss at vi eier. Men det er jo han. Og så elsker jeg den tanken at hvis du trenger et hus, at han har oversikten. Han er den som har det siste ordet om eiendom. Det er han. Jehova Sebaot, herskarenes Gud. Jehova Sebaot, han er det sterke tårnet vi kan løpe inn i og være trygg. Han beskytter ifra fienden. Han er Gud over engleherrene. Det er det det betyr. Sebaot er disse engleherrer, herskarenes Gud. Han er Herren, han er den som kan. Når vi befinner oss overfor voldsom press og motstand og fiender, så kan vi huske Herre over engleherrer. Han gir seier over fienden.
Gud uendelig. Og egentlig da jeg begynte å studere dette, så var det den tanken som slår meg, hvor svær Gud hvor gedigent Gud Og du vet, vitenskapsmenn sier de har aldri funnet enden på himmelrommet. Når de ser ut med de sterkeste teleskoper, de klarer ikke å finne grensene for rommet. Det det som i bakgrunnen her. Dette ut i rommet. De ser galakse etter galakse lengre og lengre borte. Og så det står i skriften at himmelens himmel kan ikke huse deg. Vi kan ikke bygge et hus stort nok for å holde Gud, for han så svær og så stor. Og jeg trenger å forkynne det for meg selv, midt i problemene. Ikke sant? Wow, for en stor og mektig Gud vi har. Han uendelig i størrelse og i makt. Han uendelig i kunnskap. Han uendelig i sitt vesen. Han alle steds nærværende. Dette elsker jeg, dette ordet. Alle steds nærværende. Så det betyr han her. Han med oss når vi sammen. Og så han med deg når du alene. Og han gir deg ikke bare en dråpe av hvem han men han faktisk der med hele seg. Han her med hele seg, sitt vesen, der han blir tilbedt og anerkjent. Herren, han har fullkommen kunnskap. Han vet absolutt alt. Det ingenting Gud ikke vet om. Gud større enn vårt hjerte, og han vet alt. Vår Herre stor og rik på kraft. Hans forstand uten grenser. Tenk på det. Hans forstand uten grenser. Og har han sagt, hvis det noen som mangler visdom, han kan be til Gud og få visdom, uten bebreidelser. Han har all makt. Han opphøyet i makt over alle skapte ting, inkludert djevelen. Ups. Nå gikk jeg for fort. Kjære, nå hoppet det noe veldig her. Dear. Kan du hjelpe meg å gå tilbake? Kan du gå tilbake til den 1. Johannes 3:20? Ja, takk. Vår Gud, det skal være, ja, jeg kan jo ikke rett. Vår Gud i himmelen, og han gjør alt han vil. Himmelen kunngjør Herrens ære. Hvelvingen forteller hva hans hender har gjort. Hans allmektige kraft avslørt av skaperverket. Og særlig for meg når jeg ser bildene av Roma. Hans henders verk, hva han har gjort. Og ennå ser han deg og meg. Hans nærhet til enhver tid på alle steder. Han her. Og så har vi Jonah da. Jonas, profeten, som rømte ifra Gud. Han måtte lære på den verste veien at Gud overalt. Dere vet, han havnet i buken på den store fisken. Og hvis det var noen som hadde en vanskelighet, så må det ha vært han. Oppslukt av den store fisken ropte han til Gud. Og han måtte bøye sin vilje under Guds vilje. Og så det står, hvor kan jeg gå ifra din ånd? Finnes det en plass på denne jorden, så mørkt og forlatt at ikke Guds ånd der?
Nei, det finnes ingen plasser der Gud ikke finnes. Hvor kan jeg flykte fra din nærhet? Jeg kan ikke engang bli oppslukt av en fisk på det store hav og bli borte fra Gud. Nei, men han fant han der. Han hørte Jonas i fiskens buk og reddet hans liv. Og det forteller meg at uansett hva jeg møter, så kan Herren høre, han kan se, og han har en løsning. Det er mektig. Vår Gud. I 2. kongeboken 19, vers 15, ba kong Hesekia, Herre Israels Gud, du som troner over cherubene, du alene er Gud over alle kongeriker på jorden, du som skapte himmel og jorden. Du alene er Gud. Og i 1. krønikebok 29:11 står det, deg, Herre, tilhører storhet og makt. Storhet og makt. Herlighet, ære og majestet. Alt som er i himmelen og på jorden. Ditt er rike, Herre. Du er opphøyd som overhode over alt. Og det er så godt å bare ta litt tid og løfte disse tingene opp i bønn. Deg tilhører storhet, makt, herlighet, majestet, alt i himmelen og på jorden. Men Bibelen lærer oss noe rart, og det leste vi om i Salme 100, og det skal vi se igjen. Det er en rar ting, en merkelig ting. Unnskyld. Er dette brukt, eller kan jeg drikke det? Ok. Jeg er litt hes i dag. Rop med jubel for Herren, all jorden. Kjenn Herren med glede. Kom fram for ham med jubel. Kjenn at Herren er Gud. Han har skapt oss. Vi er hans. Vi er hans folk, den flokken han gjeter. Kom gjennom portene hans med takkesang, og inn i forgårdene med lovsang. Lov ham og velsign hans navn. Herren er god, evig er hans miskunn. Hans trofasthet varer fra slekt til slekt. Og denne lille rare ting som står her i denne salmen, det er at vi skal løfte opp og opphøye Herrens navn. Vi skal ikke bare lese om det, eller vite om det, men vi skal faktisk tale det ut, synge det ut, både alene og sammen. Altså det første verset er så sterkt, det står rop av frid for Herren. Og du vet, i vår kultur er dette å rope til Gud nesten helt borte. Jeg vet ikke om det er noen her, hvis din kultur, hvis dere roper, kan jeg få se hånden, at du roper av glede til Gud? Ja, så bra, det finnes noen her inne. For det er noe som skjer. Og jeg er ikke flink å rope, det må jeg innrømme. Jeg er ikke kommet så langt ennå i min vandring med Gud. Men å synge til han, og fortelle, jeg holder jo på med det nå. Jeg forteller dere hvor stor han er. Jeg holder på å rose meg i Gud akkurat her i dag, for å oppmuntre dere, og oppmuntre meg selv. Sant? Midt i vanskelighetene, hvilken Gud vi har. Men vi skal gjøre det både med høy røst, og skal være ros av Gud og lovprisning. Opphøy Herren vår Gud. Har du tenkt på hva det betyr? Opphøy han.
På engelsk det jo enda rarere, for der står det magnify. Og magnify betyr å forstørre. Gjør det større. Sånn, opphøy vår Gud, bøy dere ned for hans fotskammel. Hellig han. Og den fotskammelen, det var der kongens føtter hviler. Det står jorden Guds fotskammel. Men vi kan bøye oss. Og dette noe av det dyrebareste du kan gjøre i din situasjon. Der du går inn med et tungt hjerte kanskje, og du bøyer deg. Du kan legge deg flat, det jo egentlig det betyr. Legg deg flat innenfor hans føtter. Hele ditt liv, dine tanker, dine meninger, dine prioriteringer og dine problemer. Legg dem flat innenfor ham. Og så det en herlig baptistpastor fra England som het Gill. Han levde for lenge siden, og han sier dette. Opphøy Herren vår Gud. Opphøy ham i sin person. Som Gud overalt, velsignet for alltid. Opphøy ham i hans embete som prest og konge, ved å høre hans ord, ved å stole på hans blod, hans rettferdighet og offer, ved å adlyde Guds forordninger og hans befalinger. Opphøy ham i ditt hjerte, i dine tanker, med din hengivenhet. Tenk høyt om han og elsk ham i kjærlighet. Opphøy ham og snakk om han med ord. Snakk om hans kjærlighet og skjønnhet og de store ting han har gjort. Opphøy ham privat og offentlig, i familien og i Guds hus. Snakk om han overalt, slik at hans navn blir opphøyet. Det var ikke verst for en baptistpastor, hæ? Det var ganske herlig og mektig. Og så har vi Salme 34:4. Pris Herren sammen med meg. La oss ære hans navn. Derfor kommer vi på søndager, blant annet, at sammen skal vi prise hans navn. Sammen skal vi opphøye hans navn. Og Matthew Henry, den berømte kommentatoren, han sier, hvis vi håper å tilbringe evigheten i å prise Gud, passer det at vi bruker mye tid her på jorden i lovprisning. Og du vet, har du tenkt på det? Hvis vi skal synge og prise han så mye i himmelen, så må vi øve oss på det her på jorden. Og det ingenting som oppmuntrer deg mer, faktisk, enn å komme alene og begynne å prise Gud med sang, med salmer. Han har gitt oss hele salmenes bok, 150 salmer, og de fleste lovprisning. Og så har vi Charles Spurgeon, baptistpastoren fra London, som sa, hvem kan gjøre Gud stor utenom de som føler seg liten? Og du vet, når du tynget av dine problemer, så føler du deg meget liten. Det godt når sjelen kjenner sin egen manglende evne til å herliggjøre Gud, og oppfordre andre å hjelpe med å lovprise Herren. Det bra både for han selv og for de andre. Og jeg sjekket opp dette verset, Salme 34:4, i ulike oversettelser, og jeg ble så overrasket. For i en bibel står det, proklamer Javes storhet med meg. La oss opphøye hans navn sammen. I den arameiske bibel står det, opphøy Herren Jehova med meg. La oss løfte hans navn som en. Pris han som om vi en. Og en annen oversettelse. Lov Herrens storhet med meg.
La oss ære hans navn sammen. Og så var det Cambridge Bible. De sa, mennesker gjør Gud stor ved å anerkjenne og feire hans storhet. Og det er det vi gjør akkurat nå. Vi opphøyer Gud ikke ved å gjøre han større som forstørrelsesglass, men vi gjør han til den han virkelig er i våre tanker, i våre følelser, i vårt minne, i vår forventning. Altså vi forkynner for oss selv hvem Gud er, slik at vi får mote opp og troen og tilliten til Gud. Vi opphøyer han ved å ha høyere, større og sannere tanker om han. Vi opphøyer han ved å rose ham og fortelle andre om hans storhet, slik at de også kan ha større tanker om Gud. Og når vi opphøyer Herren, ser vi han som han virkelig er. Og vår relasjon til Herren rettes opp. Du kan kjenne det bare rettes opp. Kanskje noen av dere har opplevd det nå. Du har hørt, og det er et eller annet på innsiden som bare rettes opp. Det blir justert. Jo mer vi roser ham og vittner om han for andre, og fokuserer på ham, så ser vi hvor stor han er, og hvordan han kan møte våre behov. Ja, vi gjør ikke Gud større, men vi ser hvor stor han er. Og vi kan se ham større og større. Et forstørrelsesglass gjør ikke ordene i boken større, men vi ser dem større. Hvor stor er min Gud? Kanskje jeg har problemer å se han fordi jeg er så stor selv. Jeg har forstørret meg selv. Du vet, selvmedlidenhet er en farlig ting. Selvmedlidenhet gjør at ens tanker bare kretser rundt seg selv og sine problemer. Og man blir oppslukt, man ser ikke forbi seg selv. Og Gud virker mindre og mindre. Men hvis ved Guds nåde jeg kan klare å gjøre meg selv mindre, så vil jeg se Gud større. Så vil det komme på plass. Da blir han større og større for meg. Og hver gang vi leser Bibelen, burde vi lete etter noe vi kan prise Gud for. Du vet, i dag har jeg tatt fram navnet hans. Men vi har noen oversettelser av hans navn på norsk. For eksempel, det står Herren, den allmektige, den eldgamle av dager. Jeg elsker dette der. Den eldgamle av dager, den høyeste, Abraham, Isak og Jakobs Gud, vår Herre Jesu Kristi far, herlighetens Gud, vår frelses Gud og mye mer. Men hver gang du møter noe sånt, kan du stoppe opp og takke og prise for det. Og så er det resten av verset som kanskje er også veldig mye å takke for. Men lete etter noe å prise Gud for i Skriften. Og så har vi, vi har et mektig vers i Romerne 8:31. Et vers som har gått i hodet mitt hele uken her. Og det er dette. Hvis Gud er for deg, hvem kan være imot deg? Hvis Gud er for deg, hvilket problem har du som er for stort? Hvilken situasjon har du som ikke kan ordne seg? For han er høy og løftet opp, og han er praktisk.
Han praktisk. Han ikke bare høyt opphøyet og utilgjengelig. Han faktisk høyt opphøyet og meget praktisk. Og hvorfor kan jeg si det? Jo, jeg kan si det på grunn av Fader vår, som sier, midt i den fantastiske Herrens bønn, gi oss i dag vårt daglige brød. Mitt behov, kjære Gud, mitt daglige brød, kjære far, gi meg i dag det jeg trenger til. Ikke det interessant? Det står midt i Fader vår, et løfte, denne praktiske Gud, som til hjelp for oss. Og jeg regner med at det flere enn meg som lurte på når tid jeg skulle få neste pose med matvarer. Jeg husker veldig godt, jeg var i en by der jeg ikke kjente mange, og jeg hadde bare havregrøt og noen få ting igjen i skapet, og jeg ba, og det var bare fantastisk å oppleve at Gud la meg på noens hjerte, og de kom med matvarer. Det flere som har opplevd Gud har gitt deg mat da du trengte det? Ja, og så bra. Det en opplevelse, det veldig tøft, men det fantastisk å se Gud der. Han hører når vi trenger det, og vi blir strekt forbi våre egne grenser. Evangeliet for de fattige. Og jeg har alltid syntes det var litt underlig at det de gode nyheter til de fattige. De fattige de som trenger hjelp på alle mulige måter fra den praktiske Gud. Sant? Altså, vi har lov å komme med våre behov. Og vi i den vestlige verden har andre typer problemer enn mennesker i tredje verden. Mens våre problemer kan tynge oss like mye. De kan veie veldig på hjertet. Veldig. Så de fattige i bibelsk forstand, det de som vet at de har ikke ressurser i seg selv. Jesus sa, salige de fattige i ånden. Salige de som vet de har ikke det de trenger, og de trenger Gud. De har vett nok til å vite de trenger Gud. Salig de. De tilgitt, renset, rettferdiggjort, adoptert i Guds familie, og kjenner et dypt behov for Herren, og de kjenner seg fattig i seg selv. Himmelriket deres. Og så har vi løfter, masse løfter, jeg bare nevner noen få, for fysisk beskyttelse. Og bare merk, dette verset ladet med ting å lovprise Gud om. Her står det, Gud min styrke, den jeg stoler på, mitt skjold, min frelseshorn, mitt høyborg, min tilfluktssted, min frelser. Du redder meg fra vold. Jeg vil kalle på Herren som verdig til å bli rost, så skal jeg bli frelst fra mine fiender. Han også Herren vår lege. Jeg måtte slå det opp for sikkerhets skyld, for det står en oversettelse, jeg Herren som helbreder deg. Men så det en annen oversettelse som sier, jeg Herren din lege. Og vi vet alle hvor mange mennesker Jesus helbredet. Han gikk rundt og betjente og hjalp. Gud bryr seg om vår helse. Og dette verset har fulgt meg hele livet. Vær ikke redd, for jeg med deg. Vær ikke forferdet, for jeg din Gud.
Jeg vil styrke deg og hjelpe deg. Jeg vil holde deg oppe med min rettferds høyre hånd. Og Jesus sa disse ord: ikke 2 spurver solgt for 1 krone? Jeg likte dette der. Det står ikke som fremmed valuta. Det står 2 spurver for 1 krone. Men ikke en av dem vil falle til bakken utenfor fars omsorg. Selv hårene på ditt hode nummerert. Så vær ikke redd, du mer verd enn mange spurver. Og vi har Paulus perspektiv. Ja, Paulus perspektiv her. Midt i vanskeligheter og press, så sier han: vi alltid presset, men ikke knekket. Vi rådville, men ikke rådløse. Forfulgt, men ikke forlatt. Slått ned, men ikke slått ihjel. Noen ganger lar bønnesvaret vente på seg. Noen ganger må vi gjennom tøffe ting, og vi finner ikke momentant utfrielse. Men her perspektivet. Presset, men ikke knekket. Rådvill, men ikke rådløs. Jeg synes det veldig sterkt. Der. Derfor kan vi tillitsfullt si: Herren min hjelper. Jeg frykter ikke. Hva kan mennesket gjøre meg? Vår Gud så stor og mektig og opphøyet. Men vi har enda et privilegie, og det vi får kalle han far. Vår himmelske far. Gud vår far, i tillegg til alt det andre jeg har allerede sagt. Han vår far. Og når vi ser dette, hvor villig han å hjelpe oss, og bære oss. Og vi ser dette med Jesus, de holdt på nesten å stene han for dette, at han kalte Gud for sin far. Og så sier han til oss: når du ber, si Fader vår, som i himmelen. Så vi får lov å si det, vi også. For mange, mange år siden så leste jeg en bok om en dame i Pakistan som brøt loven og fikk seg en bibel. Og hun leste i all hemmelighet, og så hadde hun en kristen venninne som sa til henne: be til Gud som om du snakker med din far. Og hun hadde jo en fantastisk far, hun dama. Og hun var så trygg i sitt forhold til ham. Men å kalle Gud for far var helt fremmed for henne. Men hun sa, med dyp ærefrykt, så gikk jeg inn etter jeg hadde lest i Bibelen, og jeg våget å kalle Gud for far. Og etter hvert så ble hun frelst. Men det begynte med hun våget å kalle Gud for far. Og jeg bare lurer på om du her, og du har ikke bygget dette forhold. Noen, de har det nære forhold til Jesus, men de har ikke bygget dette forholdet til Gud, din far. Bygg det, fordi han din far. Fantastisk. Vår Gud som i himmelen, han i kjærlighet forutbestemte deg og meg til å få barnekår hos seg. Ved Jesus Kristus etter sin viljes råd. Og i Romerne 8:15, dere har ikke fått den ånden som slavene har, som frykt. Men for dere skulle bli redde. Nei, dere har fått ånden som gir rett til å være Guds barn. Den som gjør at vi roper,
Abba, far. Og det betyr pappa Gud. Det overgår min forstand at vi har et så nært forhold tilgjengelig for oss. Men vi må gå inn og bygge det nære forhold til vår himmelske far, pappa Gud. Og det er derfor, når våre problemer tårner seg opp, at vi kan komme og bli hørt og hjulpet og styrket fordi vi tilhører ham. Og best av alt, han er din. Han er din. Du er ikke bare hans, men han er din. Og nå nærmer jeg slutten av denne talen. Og jeg vil bare gå tilbake til begynnelsen. Når våre problemer er så store at Gud virker fjern og vanskelig å finne, og liten kanskje, så er det noe med fokuset. Våre øyne, vi må få løfte vårt blikk og finne han. Og vi finner han faktisk, Salmenes bok er en kjempehjelpemiddel. Få mine øyne på Herren. Og den største hjelp som har noen gang kommet, er Jesus Kristus. Han er den største hjelp denne jorden har noen gang fått. Han kom som et menneske. Han kjenner det vi kjenner i vår menneskelighet. Han er 100% Gud og 100% menneske. Og etter hans død som soning for våre synder, han beseiret djevelen, døden, syndens makt, og så steg han opp til den stillingen i himmelen akkurat nå. Han alltid lever for å gå i forbønn for oss. Han er på vår side, og vi har en mann i himmelen i dag på vår side. En som har gått igjennom det vi gjennomgår, og vant en seier, fullstendig seier, og sitter ved Faderens høyre hånd. Han bærer oss innenfor Guds ansikt. Han er den store hyrden, den gode hyrden. Han er hyrden for hele flokken og for hver sau især. Han er ypperste presten vår. Han er den himmelske mellommann som søker å overføre himmelens kraft til vårt indre og i våre omstendigheter. Han er administratoren ved Guds evige rike, med all autoritet i himmel og på jord. Han alltid lever for å gå i forbønn for oss. Og dere kjenner igjen det som står i Filipperne 2. Gud har høyt opphøyet ham, og gitt han navnet over alle navn, for at i Jesu navn hvert kne skal bøye seg, i himmelen og på jorden og under jorden, og hver tunge skal bekjenne at Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Han er aktiv i himmelen. Han er opptatt, og vi trenger å samarbeide med han ved å feste vårt blikk. Det står festet sinn på det som er der oppe, der Jesus sitter ved Guds høyre hånd, der seieren er vunnet. Herren bryr seg om alle saker, om menigheten, om landet, om hvert person og hver situasjon som vi har i våre liv. Og Kristus ble reist opp av Gud, og nå er han ved Guds høyre hånd, i den høyeste plass av ære som finnes. Den høyeste æresplass, den fremste plass. Der er han, i den høyeste himmel, ved Guds høyre hånd. Og vi må se han der. Og så
kan vi lære oss hvordan å ære ham, både hjemme og sammen her på møtet, og lovprise ham. Så vil jeg avslutte med dette verset. Siden vi har så stor en øverste prest, som har gått inn gjennom himmelene, Jesus, Guds sønn, la oss holde fast ved bekjennelsen. For vi har ikke en øverste prest som ikke kan lide med oss i vår svakhet, men en som er prøvet i alt på samme måte som vi, men uten synd. La oss derfor frimodig tre fram for nådens trone, så vi kan finne barmhjertighet, finne nåde som gir hjelp til rette tid. Det var Hebreerne 4, 14-16. Nådes konge sitter på nådes trone med hjelp i rett tid for deg og meg. Og Herre, vi priser ditt navn. Vi takker deg, Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd. At vi kan få et lite glimt av din storhet, din makt og velde og ditt rike. Og vi bare takker deg, du er den praktiske Gud som hjelper i nøden. Du hjelper oss med det vi ikke kan løse selv, og du vil at vi skal gjøre oss avhengig av deg, at vi kan være fattige i ånden, slik at hele himmelriket er vårt. Å Herre, vi bare takker deg, vi ber om at du skal lære oss hvordan vi skal opphøye deg hjemme. Opphøye deg i våre egne tanker. Opphøye deg slik at vi har mot og håp og tro. Og vi bare takker deg. Herre, du er med de som sliter her i dag, som har problemer de ikke kan løse. Takk for at du er med, Herre. Og du bryr deg, du har løsningen. Og du har nåde, Herre, så vi kan vente på deg. Vi bare priser ditt navn, Herre.